Da gir vi ordet til Gunnar Sivertsen. Ja, takk. Jeg har også brukt inspirasjonen fra den nye Nobelprisen til å se litt på hva slags finansieringssystem vi har for forskning og innovasjon i dette landet. Dette kreative møtet for å tenke på nytt, der vil jeg gå inn og supplere med en idé som kan kanskje følges opp videre. Men la meg først si at det å skape framtidens kunnskapssamfunn, framtidens kunnskapsbaserte næringsliv og samfunnsliv, det krever jo et perspektiv som går utover universitets- og høyskolesektoren. Vi må ha med de andre forskningssektorene, vi må ha med sykehusene, vi må ha med instituttene, og vi må ikke minst ha med næringslivets forskning. Og det er næringslivets forskning jeg vil komme inn på slutten av dette innlegget. Og så er det det internasjonale som Hans nevnte. Altså, norsk forskning er gjennomtrengende internasjonal nå, og det er også denne Nobelprisen et eksempel på. Det skal jeg illustrere. Men hvis vi nå tar utgangspunkt i denne gledelige nye norske Nobelprisen, så ser vi at den bygger på kostbar forskning, som da et av Norges universiteter forsto å prioritere på en litt annerledes måte enn ved å la forskningsressursene følge studentenes utdanningsønsker, som jo er grunnprinsippet i den nasjonalt orienterte finansieringen av forskning som vi har i UH-sektoren. Men altså, så snart ressursene var der, så delte de norske forskerne dem med framstående utenlandske forskere på samme felt. Samlet sett kunne da forskergruppen nyte godt av også andre lands forskningsinvesteringer. Det er nettopp det som skjer gjennom internasjonalt samarbeid, at våre forskningsinvesteringer utløser også andres forskningsinvesteringer. Og dette la så igjen grunnlaget for at Forskningsrådet utnevnte dem som et av de første sentrene for fremragende forskning. Og de valgte da både norske og utenlandske medarbeidere ved senteret. Og det ble i neste omgang uten grunnlaget for å hente inn private fondsmidler, ikke fra Norge, men altså fra USA og Kavli-fondet. Hvis vi ser på ektepar Mosers artikler, så har de fleste av dem medforfattere som arbeider i andre land. Og det gjelder faktisk for mesteparten av Norges artikler også. Mesteparten av norsk forskning publiseres i artikler som også har medforfattere i andre land. Så norsk forskning er allerede internasjonalt integrert, og også økonomisk i den forstand som jeg pekte på. Og det betyr at hvis vi er gode nok, så vil andre land nødvendigvis også bidra til vår forskningsinnsats. Og dette gjelder den daglige forskningen, ikke bare i den forskningen som er EU-finansiert. Men så er det noe unikt ved siden at denne nye Nobelprisen er unik, en unik anerkjennelse i norsk forskning, så er det også det unike at den delvis er finansiert av et privat fond. Og de nye forskningsmidlene som nå følger denne prisen, det kommer jo også fra et privat stiftet fond av Alfred Nobel. Og da er det det samme som Ole Petter Ottersen var inne på. Altså, Norge utmerker seg i Norden og Europa ellers med mangelen på store private forskningsfond. Og jeg følger nå opp den tanken, den mangelen, ved å skissere hvordan vi kanskje kunne få det til. For jeg tror at vi må bruke sjansen nå før det er for sent. For ellers så ender vi med et forsknings-Norge som bare er ensidig opptatt av statsbudsjettet. Og det vil vi vel ikke. Det er jo kjent at vi også er unike. Vi har lavere andel FoU-utgifter i næringslivet enn andre land, som vi gjerne vil sammenligne oss med. Jeg skal bruke resten av dette innlegget ved å ta utgangspunkt i dette problemet, og så kommer jeg tilbake til dette med mangel på private forskningsfond til slutt. Jeg tror nemlig at slike fond kan bli viktige i Norge, akkurat som de er i Danmark, for å skape den dynamikken som vi trenger for å gjøre norsk forskning bedre, dersom vi da ikke skulle finne hele løsningen på dette problemet i statsbudsjettet i morgen. Det sies at norsk næringsliv forsker for lite. Men antagelig så forsker man antagelig akkurat så mye som selskapenes egeninteresse fra år til år tilsier. Man forsker nok ut fra et eget perspektiv. Vi har en håndfull store norske selskaper som utfører det meste av norske FoU i næringslivet. Det er dem jeg peker mot nå.
Felles for dem at de har vokst ut av det norske samfunnet. Noen av dem var endog opprinnelige statlige. Felles for dem også at de ennå har relativt høye statlige eierandeler, selv om disse synkende. Felles for dem også at vi helst vil at de forblir på norske hender. Vi kan også se det slik at det all grunn til å tro at nettopp disse selskapene vil forbli sentrale i framtidens nærings- og samfunnsliv, og at de vil være drivkrafter og utvikle et framtids-Norge som i samsvar med våre spesielle forutsetninger ut fra naturressurser og kompetanser. Av Norsk Hydros historie så lærer vi at selskapet har gått styrket gjennom teknologiske endringer. Det samme vil antagelig skje med Statoil og Telenor, selv om oljeressursene vil minske og kommunikasjonsteknologien vil forandre seg. Så, før staten selger seg ytterligere ned i slike selskaper, vil jeg minne om hvorfor det ble det danske selskapet Carlsberg som kjøpte Ringnes, og ikke omvendt Orkla som klarte å kjøpe Carlsberg for noen år siden. Grunnen at Carlsberg eies av det allmennyttelige Carlsbergfondet, som har aksjer som alltid vil representere et stemmeflertall ifølge stiftelsen. Dette fondet som kjent skapt for å finansiere kultur og vitenskap, og det styres av forskere. Sammen med 4-5 andre private forskningsfond, og Ole Petter nevnte et av dem, i Danmark, som hver for seg har milliardbeløp i kapital, bidrar Carlsbergfondet i dag til 10% av forskningsfinansieringen ved danske universiteter. Men fondene bidrar til mer enn dette. Det fondskonstruksjonen i Danmark som sikrer at landet beholder sin forskningsintensive farmasøytiske industri, mens Norge og Sverige har mistet sin. Disse selskapene kan nemlig ikke overtas, de kan kun overta. Og det fondskonstruksjonen som en av grunnene til at Danmark, i motsetning til sine nordiske naboland, helt i toppen internasjonalt på forskningsindikatorene. Den forskningen som disse fondene satser på nettopp den som skal bidra til å skape Danmarks framtidige nærings- og samfunnsliv. Vi må kunne tenke oss noe tilsvarende i Norge. Nettopp fond som har dette som formål. Ikke å yte midler til all slags forskning, men yte midler ut fra dette formålet og bidra til å skape Norges framtidige forskning og nærings- og samfunnsliv. Ingen av de danske fondene hadde blitt til hvis Carlsberg, Lundbeck, Novo Nordisk og Velux kun hadde investert i sin egen interne forskning, slik våre store selskaper i dag gjør. I stedet trodde de på det vi i dag kaller en åpen innovasjonsarena, hvor man ikke holder nye ideer og resultater hemmelige, men hvor man i neste omgang kan utnytte dem desto bedre. I dag bidrar disse fondene til så sterke forskningsmiljøer i Danmark at man tiltrekker seg de beste utenlandske samarbeidspartnerne og derfor også andre lands forskningsressurser. Og det i grunnen det samme vi lærer av den nye norske Nobelprisen. Så kanskje vi skal ta opp igjen diskusjonen om private forskningsfond i Norge, ikke som målrettede gaver eller personlig sponsing, men som profesjonelle forskningsinvestorer i stor skala med formål å utvikle Norges framtidige næringsstruktur. Takk.